I fjor fikk Frank Løke sparken fra Drammen handballklubb etter litt for mye halloi på et julebord. I år en med I råskap og sparer på ingen måte på kryttet der eller skjer. Ja, men da må du jo konkurrere på ordentlig måte da. Ja, nei, ok. Hvis denne dama ikke hadde kommet imellom dere to, hadde det blitt ordentlig slåskamp da? Ja, det tror jeg faktisk. Hadde ikke noen kommet imellom der, kunne folk faktisk smelt. Kan vi gi oss helt alvorlig, dette blir for dumt. Dette var jo en duell, men du juks jo. Nei, det var faktisk mange episoder her som var rett før. Alle synes det smålig nå. Jo, det smålig. Fikk du kjeft av produksjonen? For å si det sånn, produsenten sa, og kollegen hans sa at han produsenten hadde ikke vært så forbanna siden 1980. Så kan du tenke deg forbanna han ble. Frank Løkke, hvor hissig du egentlig? Jeg veldig hissig. Når du kommer til å vinne, så det betyr det alt da. Det var noen øvelser her, det betydde faktisk alt I verden når du med på en sånn konkurranse. Du inne I bobla. Røkker jeg da, for faen! Du har julinger! Nå bruker hissigheten på sport da, og ikke banke opp folk. Ja, det må det, men for å si det sånn, det var en del øvelser som var litt sånn, hva egentlig reglene? Og det så mange huer som tenker forskjellig, og så mange løsninger. Og det ble så mye krangling om reglene, men det tror jeg faktisk bare blir gøy for seerne. Det var Frank Løke fra Råskap som klikket I TV3 realityen denne høsten. Linni, du har vært med på en del reality-serier. Har du noen gang bare klikket og blitt sinnet dame og skal banke folk og sånn? Nei, egentlig ikke. Men I så fall så har jeg klikket på sånn regissøren eller produksjonen, fordi det veldig mye juks innenfor TV. Er det? Og fortell, det juks I stemmer og sånn? Skal vi danse? Altså, det vet jeg ingenting om. Tar det som et ja. Jeg synes det gøy med Frank Løke, ass. Ja, Frank Løke cool. Han hissigpropp, ass. Jeg og du jo like engasjert I håndball nesten. Eller, ja, jeg vet ikke det. Mer, da, siden du jeg veldig, helt har ikke mer. Ja, er engasjert. Jeg veldig god, også. Ja. Frank Løke da broren til Heidi Løke, for de som lurer på det. Men han, ja, de julebordgreiene, han ble jo så hissig på et julebord. Han ble så hissig der, også. Men du, dere spilte jo ikke en reality-serie, men en slags, hva kaller man det, Tara og Vegard? Dokusåpe. Det ikke en reality. Kranglet dere I Tara og Vegard? Vi kranglet hele tiden. Jeg gjorde det? Ja. Men dere banket ikke hverandre? Nei, det gjorde vi ikke. Var det noen som måtte gå imellom og si stopp? Nei, det var verbalt for at Tara skulle si det, og jeg ble såret. Du gikk hjem og greit? Nei, da, men hele greia var jo det at jeg... Ble du det? Nei, jeg ble ikke slapp, herregud. Men suren slapp. Ja, men jeg jo veldig kjør, ikke sant? Jeg sterkere nå, da. Ja. Men jeg, det som veldig gøy med meg og Vegard, fordi da vi var yngre, I hvert fall, og vi var uenige, så visste jeg alltid at jeg kunne ha overtak på Vegard. Så jeg brukte vanskelig ord for å sette han ut. Åja, så jævlig. Hadde han rundt lillefingeren min, og så flippet det. Åh, fy faen, du så jævlig teik. Men du, jeg elsker jo sånne reality-serier som Mesternes Mester og Råskap og sånn. Synes det superspennende å se liksom, idrettsutøvere konkurrere, og jeg blir så veldig engasjert. Har lyst til å være med på noe sånt. Hvordan tror du jeg hadde gjort meg, Vegard? Du hadde gjort deg ekstremt dårlig. Hvorfor det? Nei, du ser som en OL-deltaker. Gjør jeg det? Ja. Bare, du lagde veldig bra TV. Alle sammen må gå inn på Instagram til Morten og se det løpebildet av han, så ser du hvorfor han ikke skal være med I noe råskap. Det faktisk helt riktig. Det helt riktig. Og hvis Frank Løke hadde klikket på meg på noen måten der, jeg hadde grinnet og gått I kjelleren. Ja, det hadde jeg også. Jeg tåler hadde blitt så lemme. Jeg liker jo ikke konkurranse heller. Nei. Konkurranse. Jeg liker ikke konkurranse. Nei, vi hater det. Jeg synes det helt forferdelig. Jeg synes det liksom sånn der, nei, det er bra, men de er jo ekle da. Vi konkluderer med at vi gleder oss til råskap. Det bra at jeg ikke med der. Gøy at Frank Løke blir sinnet, men ikke på oss. Det blir bra det, rett og slett. Han kommer til å komme inn og banke dritten ut av, siden vi har sittet her og pratet om han. Han bor I Stokke. Han bor I Stokke, veldig fascinerende. Han kommer til å komme inn om meg, og ta liv av meg. Han må roe seg ned, det ikke noe gøy med testosteron. Det gøy å se på TV.